Velkommen tilbake. Vi i Sandefjord og i Runarhallen, fordi at her det fotballcup. Og vi har fått tips fra et lag, fra Eik. Og da tenkte vi at vi skulle følge litt med på de i dag. Jeg sitter her med Eiks gutter 10-lag. Og det første jeg ser jo at du vel ikke gutt, du? Nei. Nei? Hvordan det å spille med gutta? Det gøy. Hva det beste med de gutta her, da? De flinke å spille. Du fornøyd med å ha jenter på laget? Ja. Det ja. Hvordan har det gått så langt i dag? Det har gått bra, men vi fikk jo likt første gang. Ja. Tror du det går bedre videre? Ja. Du stolt av keeperen din? Jeg hørte han hadde noen store redninger i første kampen. Nei, uten han som keeper her hadde vi ikke klart hos oss. Helt utrolig. Hva det dere må gjøre bedre for å vinne neste kamp, da? Nei, vi må huske å være i forsvar og ja, sentre litt i spiss og ja. Du har kanskje litt vondt i hodet, da? Ja, jeg hadde veldig vondt nå. Han ble litt svimmel på forsen, men det går bra. Ja, hva det egentlig som har skjedd? Jeg skulle gå for å score, men så skulle jeg hoppe keeperen ut, og så fikk han huka meg, og så skallet jeg midt i den veggen, vet du. Det høres ikke særlig godt ut. Blir det noe spill videre i dag? Ja, det blir spill videre, og så nå skal vi prøve å vinne, og da tenker vi vinner. Har du lagt noe ny taktikk nå før neste kamp? Ja, jeg tror vi må ha litt mer bevegelse og teknikk, og så kanskje få litt mer pasninger. Ja. Du imponert over lagkameraten din her, sånn som stanger i veggen, og så kommer han tilbake igjen med en gang? Ja. Det viktig å ha han med på laget? Ja, veldig viktig. Hva det beste med å være her på fotballcup? Det veldig gøy. Men det ikke litt viktig og litt morsomt å vinne også? Ja. Hva det du tror dere må gjøre for å vinne neste kamp? Mye teknikk og mye løping. Ja. Har du troa på at dere kan vinne kampene som igjen i dag? Ja. Dere har hatt litt problemer hittil i dag. Kan ikke du fortelle om det? Nei, vi hadde den første kampen hvor en forsvant inn i veggen og en fikk litt astmatisk anfall, men det her tøffe gutter, så litt fem minutter på rumpa, så vi klare igjen å møte. Spørsmålet er å spille neste kamp, da. Hva synes du om innsatsen i første kamp? Nei, innsatsen aldri noe å si på. De her de kjemper som noen løve for Eik, og det ikke bestandig resultatene står i stil, men da tar vi det sammen neste kamp, så det bare gøy. Ja, har du fått lagt noen gode taktiske planer før neste kamp? Ja, de egentlig litt hemmelige, men det litt mer en bevegelse. Og så tror jeg vi skal rokere litt om på hvordan de står, men jeg tror vi tar neste kamp også. Ja, men det to kamper igjen i dag? En kamp igjen? Ja, det var en som ble litt mislykket kamp og gått i dag. For det er Jarle, så feil. Og glemte at vi ikke var... Ja, glemte at vi ikke var 9 år. Jeg så på G9 oppsettet, og dem har jo blitt G10. Så, my bad. Snakkamper, rett og slett. Dere gjorde det, ja, men det ikke en særlig populær feil å gjøre. Så da ble det meg og en annen, så lånte vi to fra Sandefjord ball. Ja. Så... Vi fikk spilt, da. Ja, vi fikk spilt, og det bare gøy å spille fotball. Men det greit å spille med konkurrentene på laget? Ja, på det nivået her så alle vi sparker mye fotball, så de var bare glade for å låne bort med spillet. Da må dere ha lykke til videre. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Eik gutter 10 i gang med sin siste kamp bak meg her. Det står foreløpig 0-0. Vi får håpe at de tar seieren. Men vi skal avrunde dagens program, så du skal straks få turbo. Vi ses!